Er ikke vi med Anna der, da? Ja, han er jo helt fulle til, da. Er de samlet alle? Ja. Nå er jeg tøffe. Var det ikke du som sa det var så stygg da? Jo. Ja, det så jo der på bildet liksom. Det så jo veldig stor ut og stygg ut. Åh! Åh! Ja! Ja! Herregud, det må være noe gjerne med han der, altså. Han må ride. Og klør på ryggen. Åh, herregud. Han driver og plukker.